heter Christian Husse. Jeg I Fjordbyen Seilforening Lira Drammen og seiler en Seascape 24. Det syvende året har den båten her, men jeg har seilt IF noen ganger I Færderen. Men en type. Jeg har aldri seilt Færderen alene. Men I fjor så seilte vi fem I båten, og vi har seilt dobbelthandel noen år og med forskjellige kompiser og andre. Kanskje litt tilfellig at jeg I år seiler single-handed. Jeg har seilt single-handed noen andre regattaer og synes det kjempegøy. Fordelen med å seile, seile single-handed, det litt lettere med logistikken, det litt lettere med mannskapet. Det stort sett bare, det stort sett bare meg og tiden det tar for å forberede meg selv og båten. Ulempen jo selvfølgelig at man seiler alene og ikke har med kompisene. Det ingen å kjefte på, og kanskje jeg kjefter litt på meg selv, men nei, det ingen unnskyldninger. Man må være godt forberedt. Man må planlegge alt I forkant. Utgangspunktet så har jeg ikke noe autopilot, eller jeg har en enkel autopilot, men det betyr at jeg må ha alt tilgjengelig fra rorkulten og gjennom hele seilassen. Og det krever plassering av mat og seil og vann og alt det man trenger underveis, må man ha en god plan for. Når jeg seiler alene, så seiler jeg med lav risiko og tar det med ro. Jeg har ikke noen ambisjon om å vinne eller ta store sjanser. Båten veldig lett og har mye seil. Så det klart at når det blåser mye, så må jeg være litt defensiv på seilene. Jeg rever tidlig. Med mindre det blåser alt for mye, så skal jeg kunne klare I år å reve nok til å komme gjennom. Drømmeforholdene vel kanskje en østlig eller vestlig vind gjennom hele regattaen. Da den båten ganske rask. Det jo greit at det en seil I forhold til størrelsen, men samtidig det ikke så mye seil at det tungt å håndtere. Det enkelt å håndtere det. Båten den sportslig. Du kan ha det ganske moro, samtidig som den ganske trygg. Den ganske bred. Så I planeforhold så båten stabil. Den kanskje ikke så god på kryss og på lens som mange andre båter. På kryss så kan det nok ha vært fint å ha vært litt flere mannskap. Men sløre seilass I 6 sekundmeter ut fjorden og tilbake kunne vært fint I år.